Hvis du er en av en million nordmenn som synes våren er en tøff tid med rene øyne og nese, kløe i halsen og en trøtthet som bare blir verre og verre etter hvert som du blir mer pollen i luften. Hvis du ikke kan nyte våren, men bare lengter etter høsten og vinteren når plagene forsvinner igjen, så er denne videoen noe for deg. Jeg skal fortelle deg hvorfor. Lette allergiplager som kommer snikende med alderen gjør at du gradvis tåler pollen, husdyr og støv dårligere og dårligere for hvert år som går. Det er det veldig mulig å gjøre noe med, hvis du vet hva som forårsaker problemet. Ifølge Ayurveda, verdens eldste helsevitenskap, så henger lette allergiplager sammen med fordøyelsen sin evne til å fordøye maten og leveren sin evne til å rense kroppen ordentlig. Hvis fordøyelse og lever ikke fungerer optimalt, så vil det over tid deponeres ufordøyde rester fra maten i tarmen. Disse blir etter hvert ført rundt i kroppen og deponeres på steder med dårlig sirkulasjon. Hvis det blir mye slagstoffer, så kan leveren sin funksjon forstyrres, og immunsystemet er tett forbundet med leveren. Så mye slagstoffer og en svekket lever kan gjøre immunsystemet overaktivt, slik at det begynner å reagere på helt ufarlige substanser som pollen, støv og partikler fra husdyr. Dette betyr at det ikke er pollen, støv eller husdyr som er problemet. Problemet er slagstoffer i kroppen, og at lever og fordøyelse ikke jobber så effektivt som de burde. Hvis du ignorerer problemet, så kan det bli verre med tiden. Mange som sliter med lette allergiplager merker at problemet ofte blir mer og mer plagsomt for hvert år som går, inntil det plutselig er uutholdelig og virkelig reduserer livskvalitet og produktivitet. Det mange gjør når de plages av lette allergiplager med rene øyne og nese og kløe i halsen, er å bruke uttørkende nesesprayer, ta antihistaminer eller prøve å unngå eksponering til det som utløser plagene. Men for de fleste så er ikke dette noen varig løsning, selv om du kan lindre symptomene en periode. Over tid vil du bare trenge mer og mer substanser som demper symptomene, uten at det blir så mye bedre. Uttørkende nesesprayer lindrer en liten periode, men sender signalet til hjernen at nå er slimhinnene tørre, så det må produseres mer slim. Du kan fort komme inn i en vond sirkel der kroppen produserer mer og mer slim, sånn at du må bruke mer og mer nesespray. Antihistaminer motvirker reaksjoner i kroppen, så de demper symptomene, men de gjør ingenting med årsaken til problemet. Å unngå eksponering til pollen, husdyr eller støv kan være vanskelig å gjøre, og det kan også gjøre at du får en meget begrenset livsutfoldelse i deler av året. Da ayurvedas en løsning mer langsiktig. Ved å styrke fordøyelse og lever, så kan du gradvis produsere flere slagstoffer som et biprodukt av fordøyelsesprosessen. I tillegg så vil en mer virksom lever rense blodet mer effektivt, mens en sterkere fordøyelseskraft vil hjelpe deg å rense ut slagstoffer som har samlet seg opp i kroppen. Over tid så vil dette skape mer balanse i immunsystemet, slik at det ikke så lett overreagerer på pollen, støv og partikler fra husdyr. Det vil gi deg et mye bedre sommerhalvår. Det blir mindre rene øyner, nesen føles ikke tett hele dagen, energien kommer tilbake, og du kan nyte våren og sommeren utendørs. Hva kan du gjøre for å styrke fordøyelse og lever og ta våren og sommeren tilbake? Det første du kan gjøre, det er å sørge for å styrke fordøyelsen. Spis varm, lett fordøyelig mat. Ferske supper er faktisk det beste du kan spise for å rense kroppen, gi deg næring og bedre fordøyelseskraften. Unngå å produsere slagstoffer, og det gjør du med å unngå å få spise deg, og unngå å spise tung mat om kvelden. Og så bør du også være forsiktig med yoghurt og kald melk, for de også skaper mye slagstoffer i systemet. Og så bør du unngå sjokolade, iskrem, brus og så mye søtsaker. Og unngå generelt å iskald mat og drikke. Og så er det viktig å få nok hvile. Så hvis mulig, så bør du legge deg før klokken 10:30 om kvelden, og stå opp sånn rundt klokken 6 om morgenen. Da får du maks ut av døgnrytmen i naturen, og du vil også gjøre at du ikke sover på tider som gjør at du får mer slagstoffer i systemet. Og så sist men ikke minst, bruk urter som styrker leveren og hjelper kroppen med å rense ut slagstoffer. Bruk urter som bedrer fordøyelseskraften slik at nye slagstoffer ikke produseres. Bruk urter som motvirker lette allergiske reaksjoner. Og sist men ikke minst, bruk urter og oljer som beskytter nesens slimhinner. Med andre ord, bruk Allergard-tablett og Allergard-neseolje. Allergard-tablett kan både lindre symptomene og gi en mer langsiktig løsning på lette allergiplager. Produktet inneholder indisk basilikum og gurkemeie, som begge motvirker lette allergiske reaksjoner og gir umiddelbar lindring av lette allergiplager. Du kan merke dette med at kriblingen i halsen blir bedre og nesen og øynene renner litt mindre.
I tillegg inneholder Allergar-tablett de tre fruktene Emblica officinalis, Terminalia cebula, Terminalia bullerica, som kalles Trifala i Ayurveda. Disse styrker lever og virker lett avførende, slik at du begynner å rense ut slagstoffene som er årsaken til plagene. Dette vil gjøre at du føler det litt lettere i kroppen, og energien begynner å komme tilbake. Sist men ikke minst, så inneholder produktene ingefær, svart pepper og lang pepper, som kalles trikatu i Ayurveda. Disse styrker fordøyelsen og gjør at du ikke så lett produserer slagstoffer som et biprodukt av fordøyelsesprosessen. Nesens slimhinner er veldig utsatt når du lider av lette allergiplager. En måte å hindre lette allergiske reaksjoner på er å bruke olje i nesen til å beskytte nesens slimhinner mot pollenstøv, forurensning og partikler fra husdyr. Allergar nesolje legger seg som en beskyttende hinne på nesens slimhinner og innkapsler allergener. Allergar nesolje inneholder indisk basilikum og gurkemeie som motvirker lette allergiske reaksjoner. Er du plaget av tett nese og tette bihuler, inneholder Allergar nesolje peppermynte, ingefær og ceylonkanel, som også hjelper mot dette. Når du tar Allergar nesolje og Allergar tablett sammen, har du en total beskyttelse mot lette allergiplager. Produktene lindrer symptomene og gjør noe med årsaken til problemet, enten det er pollen, husdyr, støv eller forurensning som forårsaket det. I en begrenset periode så gir vi deg nå 10% rabatt når du kjøper Allergar-tablett og Allergar-nesolje sammen i nettbutikken vår på ayurved.no/allergard-pakke. Trykk på knappen under denne videoen, eller linken i hjørnet av videoen, eller linken som kommer opp etter at videoen er ferdig, avhengig av hvilken plattform du ser denne videoen på. Og bestill Allergar-nesolje og Allergar-tablett sammen i dag. Vi sender vanligvis produktene senest dagen etter at du bestiller, så du får det i post i løpet av noen dager og kan begynne å lindre lette allergiplager i ukene som kommer. Du har 14 dagers full angrefrist med full retur etter produktene hvis de er uåpnet. Så gi deg selv en god start på veien til å lindre og reversere lette allergiplager. Ta i bruk rådene fra denne videoen og bestill Allergar-tablett og Allergar-nesolje i dag. Du kan også kjøpe Allergar i mange helsekostforretninger i Norge. Så jeg håper dette var av interesse for deg. Mitt navn er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter, så ønsker jeg deg en flott dag videre.